Dæven! Jeg er live igjen. Ja, jeg ser på. Jeg ser det også på fra telefonen min. Der ja, der ringer du. Du hørte det, ja. Ja. Dæven! Jeg spiller Eurotrykket. Har du fått deg et røkkeskjempen? Mm-mm.
Jeg spiller det fortsatt. Dæven. Dæven. Jeg har ikke vært på skolen i dag, jeg. Har du det? Det var tre stykker som ser på nå. Jeg har ikke vært på skolen i dag, jeg. Nå har du det. Det var tre stykker som ser på nå. Nå var det to. Å, dæven! Heter du på lav? Det er det der at jeg er lav. Fikk strekk og skjempen din da. Ja, jeg er etterpå. Jeg skal bare spille litt. Hørte du det? Ja, men jeg skal være family friendly. Oh, that's good! Ok. Greit, da skal du være family friendly. Friendly? Du sa friend. Greit, det skal være sammen i stedet. Det er greit. Neste gang skal jeg prøve å få direkte chat. Jeg har jo lyst til sånn du får chat. Det er vanskelig. Jeg har veldig lyst på nytt rødt, sånn driftingrødt. Nå tenker du på en sånn jeg har? Er drifting?
sånn du switch-hjelpe, bare og sånt. Jeg vet faktisk hvordan jeg. Ja, du tenker på den der... Ja. Ratt med gul stripe i midten. Ja. Fy faen, og jeg har bulket opp den G-tingen i midten på rattet. Det tar så lang tid å logge inn på Eurotruck, for jeg har så mange mods. Da har du flere mods som koster penger også, da. Ja, flere som koster penger, ja. Jeg vil ha frokost! Nå er det til ete i dag. Nei. Hvor er det? Nei, jeg hadde vært på skolen i dag da. Jeg sover helt nå. I'm a gangster, så det er derfor vi ikke eter! Jeg skal bare hente meg noe mat igjen. Jeg bare åpnet opp en uskyldig nougatibok, så åt fra lokket. Ja, så sleiket av det, liksom. Mhm. Det hender jeg her, men jeg tar det på papir. Jeg tar det til det papiret, jeg vet. Ja. I'm a gangster. That's why we don't eat. Faen, hvor lang tid det skal ta da? Men angst, that's why we don't eat. Ja, jeg har hørt det nå. Du
Data er så fett. Fitta, jeg slutter telefon. Ja, man, nei. Det ser vi ikke. Fordi dette er family friendly. Kom med, dame! Nei, jeg må hente meg noe mat. Det er ordentlig, for det smaker møkk i munnen. Det Nam, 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 Jeg ser på, ja, Adrian. Nå tenker jeg at vi skulle lurt deg live. Ja. Takk for at de som var innom så på. Og så skal vi streme igjen snart. Neder!